Hvilken dag er det i dag, da? Hvilken dag er det i dag? Det er fredag. Femte? Femte? Hvem er det som kan komme i dag, da? Hvem er det som kommer i dag? Som får være med til Bethlehem? Hvem er det som kan komme gjennom den luka? Ja, kom igjen, Svenne. Vet du Ove? Ja. Og jobber i Kirkens Bymisjon? Ja. Ja. Hva Er Det beste? du vet med jul? Kirkens Bymisjon. Vi er egentlig på vei til Bethlehem. Hadde det vært noe greier for deg? Vært med til Bethlehem? Ja. Oi, oi, oi!